Mat og måltid i skolen har stor betydning for elevenes helse, trivsel og læringsmiljø. Og mange skoler og kommuner, eller skoleeiere, som en i denne sammenhengen ofte kaller det som, har etablert gode ulike ordninger i samarbeid med elevene og foreldre og andre samarbeidsaktører. Og dette, president, er noe som jeg roper hurra for, og noen av de gode eksemplene som representanten Andersen var inne på, er også skoler som jeg selv har besøkt og sett at dette er noe en kan få til de fleste steder hvis en ønsker. Helsedirektoratets kartlegging av måltid i skolen i 2013 viser også at matpakken fortsatt har en solid posisjon i barneskolen, mens i ungdomsskolen så dropper en av tre matpakken, men der er det også sånn at veldig mange skoler allerede har ulike kantineløsninger, og en rekke også serverer frokost. Komiteen viser til NCD-målene om å redusere for tidlig død av ikke smittsomme sykdommer gjennom tiltak innen kosthold, fysisk aktivitet, tobakk og alkohol. Og dette krever bred innsats på mange områder. Regjeringen og staten støtter kommunene og skoleeierens arbeid med måltid på flere områder. Helsedirektoratet sine faglige retningslinjer for skolemåltidet legger vekt på måltidets sosiale betydning, og at det ikke minst må gis tilstrekkelig tid til å spise. Skolefruktordning er et tilbud til de som ønsker å abonnere på frukt, og Tine tilbyr abonnement på skolemelk. Nasjonalt senter for mat, helse og fysisk aktivitet har etablert en idébank med eksempler på gode mat- og måltidsordninger. Helsedirektoratet har utviklet kursopplegg for kantiner i samarbeid med opplysningskontoren i landbruket og Norsk Sjømatråd. Konkurransen i NM i skolelunch, som jeg selv var med på finalen på, bidro til rette oppmerksomhet mot måltidet og hvordan det også kan brukes i undervisningen. Det var flott å se det sterke engasjementet som var på ungdommene som deltok i NM. I 2016 fikk 24 kommuner tilskudd til lokalt samarbeid om organisering av matordning i skolen, og erfaringene derfor legges nå inn i idébanken. Mange kommuner er altså i gang med enten å prøve ut, eller har allerede etablert ulike former for skolemåltid. Det er veldig bra. Representantene peker på utfordringer som følger sosial ulikhet i helse, levevaner, overvekt og fedme, som en begrunnelse for gradvis innføring av et skolemåltid finansiert av staten. Utdanning og arbeid er sentral for å redusere sosial ulikhet i helse, og staten bruker også sterke virkemidler for å oppnå resultater i skolen på dette området. Samtidig bidrar vi med ulike virkemidler for å bedre barn og unges kosthold og levevaner. Og dette vil også bli synliggjort i en ny handlingsplan om bedre kosthold som kommer nå i mars. Jeg er spesielt opptatt av at matvarebransjen tar et samfunnsansvar og utvikler og tilbyr sunne produkter som er lett tilgjengelige, og jeg har derfor inngått en intensjonsavtale med bransjen om dette, som nå er i gang og virker. Dette vil også kunne bidra til nettopp å redusere sosiale forskjeller i kostholdet. Komiteen viser at staten bør kunne støtte kommuner med bygging av skolekjøkken, kantiner og så videre. Det er kommunen som har ansvar for å føre en folkehelsepolitikk som møter den enkelte kommunens lokale utfordringer. Kosthold er en viktig del av folkehelsearbeidet som kommunen må ivareta i planarbeidet, for eksempel ved å tilrettelegge for muligheten til å tilbedre mat og spise felles måltider i skole og barnehage. Dette er viktige elementer i helsedirektørens veiledning i folkehelsearbeidet og i forskrift for miljørettet helsevern i barnehage og skole. Fysisk aktivitet er, sammen med et bedre kosthold, viktig for å forebygge overvekt og livsstilssykdommer. Vi er nå i gang med å prøve ut modeller for ekstra tid til fysisk aktivitet og kroppsøving i ungdomstrinnet, og disse modellene skal nå evalueres. Jeg har tillit til at kommunene som best kjenner de lokale forholdene, tar de grepene som er nødvendige for at elevene skal få gode rammer for måltidet i skolen, bidra til god helse, trivsel og læringsmiljø i skolen. Og staten, som sagt, bidrar på en rekke områder for å gjøre denne jobben enklere i kommunen, med spre kunnskap, med å gi veiledere og med å få fram de gode eksemplene. Da blir det replikkskifte. Første replikant er Tove Karoline Knudsen. President, helsedirektør Bjørn Guldvog er ute i media i dag med en bekymringsmelding om at vi sakker akterut
når det gjelder helsetilstanden i Norge, sammenlignet med andre land. Helsedirektøren peker særlig på de unges helseproblemer, og understreker at oppvekst, skolegang, videreutdanning og arbeid henger nøye sammen med hvordan helsa våre skal bli, og hvor mange leveår vi får. I dag foreslår altså Arbeiderpartiet gradvis innføring av et enkelt skolemåltid, finansiert over helsedepartementet, som et folkehelsetiltak. Svaret på statsråden til komiteen er at av de folkehelsetiltakene som han ser staten skal finansiere, så er ikke dette det han vil prioritere. Og da lurer jeg på, ser ikke statsråden at han med dette svaret langt på vei lukker døra for et forslag som er helt i tråd med det folkehelseforskere sier er det viktigste, nemlig universelle tiltak og tidlig innsats? Statsråd Høie. President, for alle som hørte mitt innlegg, så tror jeg ingen opplevde det som en dør som ble lukket. Tvert imot, her foregår det utrolig mye bra, og dette vokser fram med ulike lokale løsninger i kommunene, og staten bidrar med det, og det mener jeg er en god løsning. På de områdene som jeg har prioritert å bruke mer direkte statlig finansiering på, så er det universelle tiltak som når alle. Det er grunnen til, og jeg er helt enig med helsedirektørens analyse i dag, det er grunnen til at regjeringen sammen med KrF og Venstre har prioritert nærmere 1 milliard mer til skolehelsetjenesten og helsestasjonen, som har jo bidratt til at den utviklingen som vi så under forrige regjering, nemlig at tilbudet til barn og unges psykiske helse ble gradvis dårligere i kommunene, nå har snudd, og vi er i ferd med å ta igjen etterslepet som vi arvet. Det er også sånn at når det gjelder frafall i skolen, så er det viktig med tidlig innsats. Og derfor er jo denne regjeringens prioritering veldig klart et stort løft for kompetanse i skolen gjennom lærerløft. Da er det Krist Kristi Toppe. Vil jeg blikk på nytt igjen? Knudsen? Takk, president. Fint å få et oppfølgingsspørsmål. Det som er vanskelig å forstå, president, det er jo at dette med helsesøstre, skolehelsetjeneste og god innsats på læring, altså med gode lærere, at det skal stå i motstrid til dette. Gode lærere er et skolepolitisk tiltak som vi er helt enige i, og vi har bevilget mer enn det regjeringen har gjort. Vi har også bevilget øremerket penger til skolehelsetjeneste og helsesøstre i kommunene. Det vi også er helt enige i skal løftes. Men igjen, hvorfor vil ikke statsråden gå dette siste stykket med det som vi ser er det aller viktigste i et ernæringsperspektiv, i et folkehelseperspektiv, i handlingsplanen, eller i forarbeidene til handlingsplanen, så snakker man om barn og unge. Her treffer man alle barn og unge. Ser ikke statsråden, er han ikke bekymret for at han nå lukker døra, som han sier til oss i sitt svar? At han gjør. Statsråd Høie. President, det er ikke noen dører som blir lukket flere ganger fordi om representanten sier det. Jeg synes at det finnes mange gode måter for kommunene å legge det rette for gode måltid i skolen. Både når det handler om at skolen selv tilbyr måltider, om det er frokoster eller lunsjer, eller det handler om å legge det rette for tiden som barna trenger for å spise den maten som de har med seg hjemmefra. Det er det som i dag er et hovedproblem i skolen, at matpakken ikke blir spist fordi barna ikke får tid nok til å sette seg ned og spise matpakken i et godt miljø med en voksen til stede. Så det er også viktig, president, at de tiltakene som kommer med fra statens side er kunnskapsbasert og er målrettet på de områdene som faktisk der er utfordringer på. Så er jeg veldig for at det vokser frem ulike løsninger. Men jeg er også veldig for at det faktisk kan gjøres nettopp med utgangspunkt i at staten bidrar med kunnskap, erfaringer og kommunene finner de gode lokale løsningene. Kjersti Toppe. Takk, president.
Statsråden uttaler ofte til meg at det er bedre med handling enn en handlingsplan. Nå er det statsråden som viser til en ny handlingsplan for bedre kosthold, samtidig som han selv og regjeringen kutter ut gratis frukt og grønt, og er for et skolemåltid så lenge ikke det koster staten penger. Så spørsmålet mitt er om det ikke bekymrer statsråden at regjeringen er så defensiv på dette med kosthold, og gjør det motsatte av det statsråden sa i sin replikk i sted, å prioritere universelle tiltak som når alle. Hvordan kan denne regjeringen da kutte ut gratis frukt og grønt, som nettopp hadde nådd alle barn og unge uavhengig av bakgrunn, og det samme gjelder også spørsmålet om skolemåltid? Statsråd Høie. President, vi prioriterer universelle tiltak som når alle. Men det er ikke alltid vi bruker de samme virkemidlene som Senterpartiet og Arbeiderpartiet ønsker. Derfor er jeg veldig enig i det innlegget som representanten Torgeir Micaelsen hadde som Arbeiderpartiets hovedinnlegg på dette området. Jeg mener at den innsatsen som vi gjør, for eksempel i samarbeid med de som lager og selger maten i Norge, med å redusere salt, mettet fett og sukker, det er universelle tiltak som når alle. Og så bruker vi ikke venstresidens og Senterpartiets tradisjonelle virkemiddel, som er avgifter og reguleringer, men vi bruker samarbeid som en løsning. Vi har tro på lokaldemokratiet, vi har tro på kommunene, og vi tror at når kommunene ser gode eksempler fra andre kommuner, når de får kunnskap om hvor viktig dette er, når de får retningslinjer og veiledere fra staten som forteller dem hvordan de skal gjøre det, så ser vi at det vokser fram veldig mange ulike løsninger, men ikke som blir byggeløsninger, som liksom handler om at nå skal alle bygge en kantine på en skole som skal se sånn ut, men som er tilpasset i de lokale forholdene. Og så ser vi at det fører jo til at flere og flere skoler etablerer ulike løsninger, men de er tilpasset de lokale forholdene. Toppe. Takk, president. Jeg har et spørsmål om frukt og grønt igjen. For når statsråden sier at han og regjeringen prioriterer universelle tiltak som når alle, så må jeg spørre en gang til, hvordan kan da statsråden forsvare å ta vekk en ordning som var ute til alle barn og unge? Hvordan kan statsråden forsvare det som en helseminister? Til abonnementsordningen, et spørsmål til. For statsråden sa i innlegget at det er et alternativ for de som vil abonnere. Det er faktisk mange skoler i Norge som ikke tilbyr abonnementsordningen. Er det noe som bekymrer statsråden? Og det siste er tid til skolemåltid. 50% av skolene er det som oppfyller de faglige kravene til 20 minutter. Hva gjør statsråden aktivt for det i det som han har gjort og i tiden fremover? Statsråd Høie. President, det som vi har gjort når det gjelder skolefruktordningen er at vi har prioritert abonnementsordningen, som er en ordning som er frivillig og som kommunene og foreldrene kan benytte seg av. Så er det også sånn at politikk handler av og til om prioritering. Denne regjeringen har prioritert å bruke de pengene som forrige regjering benyttet til en lovfestet krav om frukt og grønt i skolen, til å starte opp og gjennomføre det kunnskapsløftet som vi nå gjør i skolen med etter- og videreutdanning av lærere. Fordi vi mener at gjennom abonnementsordningen og gjennom at det er mer konkurranse om frukt og grønt i butikken, så er det sånn at de aller fleste kan sende med barna et eple eller en banan i skolesekken, men ingen foreldre kan sende med barna i skolesekken en kompetent lærer som kan fange opp de som har de største utfordringene i å lære i skolen. Da er det Karin Andersen. President, jeg satt og ventet på han, at den skulle komme akkurat den. Og det er jo denne merkelige motsetningen som settes opp mellom at vi skal kunne ha gode måltid for unga og nok lærere. Det går det an å prioritere hvis man vil. Jeg registrerer at Høyre ikke har gjort det. Og det er også en realitet at forskjellen i helse er stor.
den løses ikke ved abonnementsordninger. For da er det noen som har råd, og noen som ikke har råd. Og hvis vi skal nå alle barna, og bidra til at alle barna, også de som har lettest for å rammes av sosiale helseforskjeller, så er jo det å lage et felles måltid den beste løsningen på skolen, for der går alle barna. Da når vi alle barna samtidig. Og en abonnementsordning er jo også sånn at den er ikke et felles sosialt måltid. Den er en hver for seg, og noen har og noen har ikke. Så det er jo helt i strid med det statsråden mener. Hvorfor mener statsråden at man må velge mellom frukt og bedre lærere? Statsråd Høie. President, prioritering handler ikke om at ting står i motsetningsforhold til hverandre. Prioritering handler om at du setter noe foran noe annet. Og så er det sånn, president, at jeg lar meg ikke på noen som helst måte belære hverken om folkehelsepolitikk eller sosiale ulikheter av et parti som står på tobakkindustriens side når det gjelder kampen mot at barn og unge blir avhengig av tobakk. Det er helt utrolig at SV klarer å snakke om sosial ulikhet og helse og folkehelse uten å rødme når partiet stemmer imot innføringen av standardiserte tobakkspakninger og snuspakker i Stortinget. Så tobakk er fortsatt hovedforklaringen for sosial ulikhet på helse i Norge. Det er 6000 mennesker hvert år som dør som følge av tobakksbruk i Norge. Og Folkehelseinstituttet er veldig tydelig på at den dødsrisikoen, den er ikke sosialt likt fordelt. Nei, tobakk er en hovedforklaring forskjell på sosial ulikhet i Norge, og SV står på tobakksindustriens side i den kampen.